Ditt siste spørsmål? Ja. Åpent spørsmål. Så. Celine Jonsen, vi hadde en vanskelig start. Og den ble bare bedre og bedre. Nå anser jeg den som perfekt. Jeg har lyst til å speile om deg resten av livet. Og jeg vil at du skal gjøre mitt hjerte helt. Jeg vil at vi skal lage en historie i dag, jeg og du. Vil du gifte med meg? Å, herregud, ja! Herregud, Joakim. Jeg må bare si gratulerer jeg til dere to. Wow, jeg elsker deg. Herregud. Enn at det går an. Jeg føler en overveldelse og en lykke som... Det kan ikke beskrives. Rett og slett. Jeg føler meg helt i himmelen. En million tanker som for gjennom hodet mitt når jeg skulle fri. Når hun svarte ja, så ble jeg veldig lettet og glad. Fremtiden vår blir spennende. Absolutt. Jeg gleder meg.